det klart når halvparten av de som starter på utdanning borte 10 år etterpå, så det utrolig sløsing for samfunnet. Og når vi vet at cirka halvparten av de som sykepleiere vurderer å skifte yrke, så har vi som politikere da, jeg kjemperedd over fremtiden. For det betyr hvordan skal vi klare å møte, jeg tenkte å si hvordan i hulet skal vi klare å møte den utfordringen som kommer. Fordi vi vet at det blir flere eldre, som jeg har vært veldig opptatt av, og vi vet at vi lever lenger, det betyr at vi trenger mer pleie og omsorg, og det betyr at vi helt avhengig av sykepleierne, så det kommer nok helt sikkert et løft, men jeg ikke sikker på om sykepleierne vil føle at det at man klarer å komme så langt som de gjerne vil. Okay, men løft blir det? Det får vi satse på, og så har jeg lært at jeg skal ikke garantere noe lenger. Det kommer helt sikkert et løft, sa du i sted. Ja, det kommer helt sikkert et løft. Du satser det på at det helt sikkert kommer et løft. Tusen takk for det, Vegard.